Velkommen til verdens vakreste plass, Brønnøysund. Her smelter kropp og natur sammen. Slurp i deg livets gleder, østers. Og her jobber jeg. Kjenn naturens lidenskap på kroppen. Besøk Brønnøysund. Sivanitas reklame for Brønnøysund ble sponset av Widerøe, som flyr deg til Brønnøysund og mer enn 40 andre verdens vakreste steder.